Du gir ikke opp fordi det ikke fungerer. Du gir opp fordi det ikke fungerer fort nok. Og det er akkurat der de fleste stopper. Rett før det kunne begynt å løsne. For hvor mange ganger har du begynt på noe, og så har du gitt deg før det rakk å bli noe? Denne episoden her av Jobb med mening er til deg som enten vurderer å starte, eller du har begynt med noe, kanskje ved siden av jobben. Et eller annet prosjekt du har, eller en eller annen hobby du har lyst til å utvikle til noe mere, noe du har lyst til å få til. Enten det er en drøm du har hatt lenge, som du har gått og bært på, eller et eller annet prosjekt. For hvis du har kjent på det som jeg skal snakke om nå, så er du virkelig ikke alene om det. Og det er også nettopp derfor jeg lager denne episoden her. Sånn at du skal slippe å gå i de tankefellene som gjør at vi gir opp før vi egentlig har kommet ordentlig i gang i utgangspunktet. Og bakgrunnen for denne episoden her er at jeg over tid har fulgt opp en person, eller jeg har fulgt en person i en rolle som mentor, som har opplevd det her. For han hadde endelig funnet motet til å begynne å satse på noe ved siden av jobben. En liten sånn, du kan nesten kalle det en slags side hustle, men en hobby som han har hatt lenge. Og så har han gått og bare kjent på den følelsen at det er noe jeg har lyst til å gjøre noe med, som jeg bare ikke har klart å komme til gang med, og jobben tar så mye energi, så hvordan skal jeg egentlig komme i gang med det? Og så han klarte til slutt å komme i gang med det, men så han jo fort det at han begynte å utvikle et produkt, og så lagde han en nettside på det, opprettet profiler på sosiale medier og en nettbutikk, hvor han kunne selge produktet. Og så var det jo sånn da, at han hadde masse entusiasme og inspirasjon, og han var klar til å dele det produktet med verden, men så møtte han jo veldig fort på den litt sånn kalde virkeligheten som det kan oppleves, som mange fort kjenner på. Du står der, og du er så stolt av det du har utviklet, og du er bare klar til å dele det med folk, men så skjer det ingenting. Ingen kunder, lite respons, egentlig next to nothing, ingen respons. Og du, det her det er veldig vanlig når vi starter på noe, og kanskje mye vanligere enn det vi ønsker å innrømme. Og et sånn viktig spørsmål her er egentlig, hvor lenge er du egentlig villig til å stå i det før du gir deg? Når du nå først har begynt å følge en drøm eller noe du ønsker å utvikle. For det er nettopp her mange gir opp. Du mister inspirasjon, og du mister energien, og så mister du håpet. Og så kommer de tankefellene som er så lette å gå i, sånne som at, nei, jeg er ikke god nok, nei, det her var en dum idé, og det var jo ingen som likte det. Det er håpløst. Litt sånn der, nei, det her bare funker ikke, da får jeg bare fortsette med det jeg har gjort, og så får jeg bare legge bort det her. The dream dies. Og om den ikke dies, så blir den i hvert fall lagt på hylla. Og det er det som gjør at det er så fort gjort da å bare gå tilbake til det du alltid har gjort, og vi gir opp og legger det på hylla, og vi går tilbake til den jobben som vi egentlig ikke er så veldig glad i lenger, eller for å si det på en annen måte, den gir oss ikke det vi trenger lenger. Så det vi forsøkte å starte opp her nå, det er kanskje et uttrykk på noe vi kjenner sånn innerst inne at vi trenger å gjøre noe med. Men det er litt vanskelig å komme i gang, og når vi først kommer i gang, og så møter vi bare på sånn et stort intet, det stopper så mange av oss. Og det gjør også nesten at vi føler oss litt sånn verre enn vi gjorde i utgangspunktet. Litt sånn, nei, jeg fikk det ikke til. Det at håpet har blitt litt tatt fra oss, at det har blitt litt knust. Men du, her er det viktig å få litt perspektiv. Hvis du har kjent på noe av dette, eller
hvis du kommer til å kjenne på dette. For som sagt så det så vanlig å kjenne på. Så det handler rett og slett bare om at vi skal zoome ut litt et øyeblikk fra det vi står i. Og det et av mine favorittsitater som originalt ifra Charlie Chaplin, men jeg hørte først om det gjennom Rowan Atkinson. Det at «Life up close is a tragedy, but from a distance it's a comedy». For når vi zoomer inn på livet, når vi står midt oppi ting, så føles det som en tragedie. Men når vi zoomer litt ut og får litt perspektiv på det, så blir det mer som en komedie, når vi ser ting på avstand. Så det nettopp det. Når du står midt oppi det, så kan ting føles så tungt, og det kan føles veldig håpløst. Litt sånn som at, ja, we lost, vi har tapt, og jeg ikke god nok, og jeg får det ikke til. Men når du zoomer litt ut, så ser du fort noe annet, og du får et litt annet perspektiv. For kanskje du har holdt på nå med drømmen eller prosjektet ditt i 3 måneder, 3 uker, et halvt år. Det betyr at du i starten av noe som kan bli noe stort, som kan bli noe veldig bra. Hvis du bare fortsetter nå å gi det energi og gi det næring. For den eneste måten å mislykkes å slutte. Det å gi opp. Hvis du ikke gjør det, så du alltid i en prosess der du lærer, og du kan learn from it, utvikle det, sånn at det blir bedre. Og du, det nettopp her det også blir interessant. For hva det som gjør at du gir opp drømmen, eller hobbyen, eller prosjektet etter 3 uker, eller 3 måneder, eller et halvt år? Men samtidig klarer du å stå i en jobb i årevis som kanskje ikke gir deg det du trenger. Hva det som gjør at du gir opp så lett på dine egne drømmer, på dine egne prosjekter, men samtidig så holder du ut så mye lengre for noe som du vet ikke gir deg det du trenger, som du kjenner ikke gir deg det du trenger? Og du, her skal vi snakke nå om 3 ting, 3 tankefeller som gjør at vi fort kan gi opp den drømmen eller det prosjektet. Og det første, det handler om forventninger. Så se for deg det her. Du bruker tid på noe, og du lager noe eller utvikler noe som du virkelig kjenner at du bryr deg om, og kanskje du legger det ut, eller du present it to the world på en eller annen måte, og så bare skjer det ingenting. Som i tilfelle med han jeg jobber med. Og det fort gjort da å tenke at det du ikke gjør, at det du gjør ikke bra nok. Men du, ofte handler det ikke om at det ikke fungerer. Det handler om hvilke forventninger vi har til det vi gjør. For i bunnen der, så handler det ofte om hva det vi sammenligner oss med? Hvem det vi sammenligner oss med? For det vi ser der ute, folk som allerede har lykkes på et eller annet nivå, som kanskje langt foran oss. Og så det de som blir målestokken, og det en veldig dårlig målestokk når vi nettopp har begynt. Eller om vi bitte litt ute i det, om vi noen måneder ute i det. For det sånn at vi ser ikke den veien de har gått. Vi så ikke de da de var på scratch. Da de var der du nå. Vi ser ikke de øyeblikkene da de satt og tvilte, og da de følte at det her var håpløst, da de nesten slutta og nesten ga opp, fordi ingen brydde seg om det de holdt på med. De tjente ingenting ennå, de hadde ingen likes, eller veldig få likes, og de hadde ingen salg, men they still kept going. De fortsatte likevel. They pushed through. Så se på det som det her. Du kanskje på kapittel 1. De på kapittel 10, 15, 20 i sin bok. Så når vi sammenligner oss med de som langt foran oss, som tilsynelatende bedre enn oss, og du,
det stort sett bare fordi de har holdt på med det lenger enn oss, så gir vi oss selv feil forventninger. Og de forventningene der gjør at vi mister energi og motivasjon og håp. Og så det den andre tingen, og det handler om stillhet. Og jeg har vært inne på det. Du legger ut noe og lanserer et eller annet, og så blir det bare stille. Ingen respons, ingen kommentarer eller få likes, ingen salg. Du, det føles litt som at du bare står og kaster noe ut i et vakuum. Og det ingen som svarer, det ingen reaksjon. Og så begynner du å tvile. Den kommer veldig fort, du kjenner det. Men sannheten her kanskje mer at det kanskje bare ingen som vet hvem du ennå. Eller hva du faktisk gjør ennå. For den stillheten i starten, den helt normal. Og det betyr ikke at det ikke fungerer, men det betyr at du i begynnelsen av noe. Og det her det også så viktig med å ha et riktig perspektiv på det, eller et sunt perspektiv på det. For i den stillheten så kan det også være at du inspirerer noen som du aldri hører fra. Noen som syns det du gjorde var kult. Det du la ut var, wow, gjør hun det der? Gjør han det? Wow, sjukt kult. Men de trykker ikke like, de kommenterer ikke, de deler ikke, de gjør ingenting. Så for deg så virker det som total stillhet, men det kan hende du egentlig inspirerer noen. You are someone's light out there. Så du, i den stillheten der, så kan det være at noen trenger det du deler med verden. Det bare føles ensomt å stå i når vi ikke får noen respons. Og det her noe det snakkes ganske lite om. Den der når du i startgropa av noe. Når du har sittet og grublet på, ja, men den lidenskapen jeg har, den hobbyen jeg har lyst til å gjøre noe mer med, den der drømmen som jeg har lyst til å starte på. Men akkurat når du i starten av det, når du begynner på noe, så folk rundt deg gjerne litt sånn excited, de med på det, de heier litt på deg, og de synes det kult det du gjør. Men så blir det litt sånn, etter en liten stund, så blir det stille. Og det var det han som jeg samarbeider med det her om også, sa. Det ble litt sånn, ja, folk var med og syntes det var kult, men så bare plutselig så var det akkurat som ingen brydde seg lenger. Og det ble ekstra tøft når du bare møtte stillhet der ute også. Og du, det handler ikke om at folk rundt deg ikke vil deg vel, eller at de ikke heier på deg, men de kanskje bare ikke like inne i det som det du For de har jo sine egne liv å bry seg om de også, og plutselig da, så står du der alene, og heiagjengen din borte, og nå den eneste som igjen i heiagjengen din, deg selv. Så du må heie på deg selv, og det ikke alltid så lett. Og det her mange gir opp, and that's why I'm making this episode. Det sånn noen ganger, så slår jeg om til engelsk, fordi jeg kjenner det på engelsk, så jeg må le litt av meg selv innimellom også. Men et konkret tips her du, ikke forvent at venner eller familie skal bære deg frem. Hvis de gjør det, og hvis de med og heier, kjempeflott, men jeg vet om mange tilfeller hvor de ikke gjør det. Så det kjempefint hvis de gjør det, men uansett, du må gjøre det selv. Og en måte å gjøre det på å finne folk som i samme situasjon som deg, eller finne folk som har gått den veien du går nå før deg. Noen som rett og slett bare har been there and done it. For støtte, det noe av det viktigste her i livet for oss mennesker, det å få sosial støtte fra mennesker rundt oss. Og det handler om at det å finne en person eller personer rundt deg, et lite nettverk rett og slett, det gjør også at kanskje du slipper å gjøre de vanlige feilene som mange gjør. Og det gjør at du sparer tid, og du sparer deg for masse frustrasjon og masse energi. Og ikke minst så slipper du å gå rett i de tankefellene som så lett å havne i alene på egen hånd. Eller om du går i de, fordi de ganske vanskelig å unngå, så kan du bli bevisst
at de dukker opp. At det ikke betyr at det du har utviklet ikke er noe bra. At det ikke betyr at du ikke er god nok. Selv om det er det tankene dine sier til deg, så er ikke de tankene nødvendigvis sanne, fordi de er tankefeller. De er feilslutninger, logiske feilslutninger. Og det er nettopp det denne episoden her handler om. Å ikke gå i de tankefellene som gjør at du gir opp noe som egentlig betyr så mye for deg, som er viktig for deg, som også kan bli utrolig bra, både for deg, og ikke minst også for andre mennesker der ute. Hvis du bare fortsetter, if you just keep going, i en verden som til tider kan virke mørk, be the light. Del det du har å dele med verden. For det er mange som kan trenge nettopp det du har å dele. Så neste gang du kjenner på at du har lyst til å gi opp, og det er feil å si at du har lyst til å gi opp, men du bare kjenner at du holder på å gi opp, så stopp litt opp, og ikke trekk den konklusjonen om å gi deg så fort. Ikke bare la det fade vekk. For du gir ikke opp fordi det ikke fungerer, du gir opp fordi det ikke fungerer fort nok. Patience is a virtue. Og det er nettopp det å ha litt tålmodighet, og ikke gi opp så tidlig. For husk på det, du klarer masse vanskelige ting, og du klarer å stå i ting som ikke nødvendigvis gir resultater, eller som føles bra der og da. Det har du antageligvis gjort i årevis. Kanskje i en jobb, kanskje i andre ting. Så hvorfor gi opp noe som er så viktig for deg så fort? Så hvis du kjenner deg igjen i noe av det jeg har snakket om i denne episoden her, og du ønsker å få litt støtte til å komme deg videre i din situasjon der du er nå, så ta kontakt med meg på meningsfulljobb.no for en samtale, og del veldig gjerne denne episoden her med noen du tenker trenger å høre om det her. Så ses vi i neste episode.